Barentssekretariatet sin støtte helt avgjørende for at vi skal kunne arrangere Barents Games I Barentsregionen. Det ressurser som ikke bare pengeressurser, men også menneskelige ressurser som vi helt avhengige av. Noen I dette små, og andre store. Noen I dette har masse ressurser, andre har ikke det. Under Barents Games så stiller alle på lik linje. Ressursene fra Barentssekretariatet gjør at vi kan ha lav egenandel på reiser fra en region som veldig stor, noe som inkluderende, og gjør at vi kan ta med utøvere fra hele Nord-Norge. I think it's really nice. It gives a lot of motivation to be able to compete against, you know, other country people, and it's a bit a different kind of competition than it would be just with like Finnish athletes, and it's just really nice to get to know these people and just talk with them and